Du er veldig på grensa der til å være for tett på ved frisparket. Bare sånn at du klarer deg. Husk 9-15. Kommer det 3-16, L2-16! Gjertek, Gjertek, kommer, Gjertek, kommer! Ja! Og så! Her! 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 Kom til ballen og ta bussbøkken. Da vil vi ta gaf litt, ja. Johannes. Så pessimistisk anlagt selv, vet du, at jeg lever som skapen av det. Sett meg for en sånn måte. Jeg hadde glemt at banen var litt kort. Aron! Så må du ha den tilbake til Morten. Kristian! Aron, på bitten! Vi skår ut på 1 av 50 kroner i Premier League. Så når vi slår inn på den, eller kjenner vi ikke. Det er absolutt, absolutt. Kom igjen, gutta! Nå! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Han venter litt for at det skal være litt sånn på den. Slipp han litt for å ha tempo en 20 år. De andre må skjønne at de må sette deg i tidligere. Da har jeg flyttet. Nummer 7! Ja,
Vi trenger det da. Se Sørba. Kom igjen, Polo! Hva smak på at han ikke hindrer igangsettelsen? Hør på, kom igjen! Hår, hår! Bra! Bra! Gutterne av de, gutt der. Fredrik! Ja! Kom igjen, Polo! Opp, gutta! Kom igjen, Polo! Kom igjen, Bærum! Kom igjen! Kom igjen, Bærum! Kom igjen! Kom igjen, Bærum! Kom igjen! Kom igjen, Bærum, kom igjen! Kom igjen, Bærum, kom igjen! Kom. Bærum, Bærum! Begynner å synge der, den visste skulle. Kom igjen! Bra det! Ha den! Bra dit! Kom igjen, gutter! Ha med, Bærum! Herlig, jeg finner folk igjen. Herlig! Ja, han var jo god på Mokkade, husker jeg. Hvem? Doeren på Follow, så han funker jo ikke, da. Han greier ikke å ta imot henne. Han er ikke annet høyre bekken. Nei, venstre bekken. Kom igjen, Follow! Har du da? På motstanderken? Ja. Tror du han hadde på motstanderken? Kom igjen!
Då tar vi en match. Åh, härligt, väldigt bra sett. Aj. Kom igjen, follow! Så god jeg synes jeg follower at vi må sette det. Det er så dumt. Veldig fin kamp da. Akkurat sånn nivå det skal være. Bærum. Enda så torker det. Oi, det er litt. Det er Kristoffer som står der. Ja, det er sånn. Jeg savner det. Jeg synes det gøy å se noen kommer og sitter i kampen. Du må være nesten finale. Hvem? Vi slipper å sitte i kampen. Ja. Vi har en nærmere etter hvert. Så dominerer jeg litt. Kanskje du vet at det er sanne og kommer til å bruke alle de første rundene på kroppen? Ja, ja. Og så blir det skrevet. Kom igjen, Bærum! Åh! Ja, Bærum! Det er jo festfotballen. Bærum! Kom igjen, follow! Kom igjen, follow! Hei, jeg follow! Herlig, gutte! Ja, Ta med. Andreas. Kom igjen! Kom igjen!
Andre siden. Vi skal bane litt kort. Pass på at den gir deg. Balanse, balanse! Hvordan er det?
Gracias.
er den største veien. Vi må stå sammen med oss. Jeg holder bare en skjønne. Retur nå, gutta! Men selv om jeg røper! Tell upp dommer. Fisket det var han har igen då. Det var bara vart. Ja, men. Det var gott att bli som andra var Ja, blind herlig. Kom etter midtbanen. Åh! Bra, Beide! Adrian, ned. Går det ikke an å gå i døla, eller? Stå med armen under ryggen på elve! Kom igjen! Men de må jo også lære gutter. Hei, Adam! Det er ingen som kommer til å sjokke i denne videre kampen. Det bør det. Ja, gutter. Altså, det gutter der, det farlige gutter. Det ikke voldsomme, det ikke rett ut. Vitta! Thank you.
Ja, bra, Pollo, kom igjen! Det er bra, ja. Ja, intensitet. Og du frykter av henne. Det skal jeg innrømme. Det er jo fullt mulig, det her. Kom igjen. Veldig gjennom dem. Hvor ut! Veldig redd hvis vi mister tempoet. Er himmel å ha, dommer, noe er kontakt i kontaktsport, eller? Jonas! Simen! Simen! Kom igjen, Bærum! Kom igjen, Bærum! Kom igjen, Bærum! Ole! Ole! Ja! Kom igjen! Ole, Andreas! Dommer! Ule! Det er bra, Bærum! Ja! Hei! Hei! Sule, kom hit! Sule, det var jo nummer! Ikke denne her! Ikke for denne her! Du tar Erik! Men du må bruke beina, ikke sant? Ikke noe armer og sånt nå. Greit! Kjøp på løp! Han gravde på denne her. Kom igjen, Bærum! Slutt å løpe med armene oppe, nå holder de... Løp i tannstyret. Den spiller jeg som har armene nede, ikke har borti... Inni. Rulsen, ned! Kom igjen, Bærum! Ærlig! Bærum! Kom igjen, Bærum! Ærlig, Jonas! Ja, holding! Nei! Hæ? Hva er det du sier? Jeg så jo han holdt den! Det er god, ja. Det er to gode lag, og kampene er helt her og igjen. Se innvendig til alle innvendige av dommene, og begge er det. Kom igjen, Bærum! Ja, det er gutter! Ja, gutter! Stig! Kom igjen nå! Hold trykket opp, Bærum! Kom igjen, Bærum! Kom igjen, Bærum! Bra! Ja, Ule! Kom igjen, Bærum! Hva gjør vi, gutter? Det er bra, gutter! Kom igjen! Kom igjen, Bærum! Kom igjen, Bærum! Kom igjen! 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 Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen!
Kom igjen! Kom igjen, Fredrik! Herlig, Erik!